visken. Neida, hvis du slakker av, så detter han av. Nå detter han ikke av. Det hjelper deg. Hvem du? Vil da. Passer du på stangen din, eller? Brosme. Litt angrepet av en annen fisk eller noe. Nei, jeg får prøve. Den var helt idioten her. Den burde jo vært det for lengst. Slippen. Det stor fisk her nå også. Der mistet jeg en faen, da.